Valla bros, jeg er Line, og da er vi tilbake med enda en slik ens Guitar Hero episode. Det virket greit på, for de fleste. Jeg skal bare sette brightness litt. En annen ting da, som dere kan gjøre, er hvis dere har noen sangønsker, så har dere valget om de sangene som står på skjermen akkurat nå. Det finner jeg ut i løpet av episoden hvem det er, men det er bare å skrive i kommentarfeltet hvem av de sangene dere vil ha. Det er en link, hvis du trykker på hver sang, så er det en link til, til en Guitar Hero 100% gjennomgang bare, sånn at dere får se hvordan noten er, og det er link til andre sine kanaler. Men bare sånn at dere får se hvordan sangene er, og høre hvordan de er. Men da får vi spille. Denne gangen har jeg tenkt å ta Cliffs of Dover. Det er ganske fedt sang, synes jeg. Så tenkte jeg bare å begynne med en gang. Den er både helt grei å høre på, og den er utrolig morsom å spille. Mesteparten av grunnen til å spille den er bare fordi den er bra å spille. Og da begynner vi. På det letteste. We'll be right back.
Det var det. Folkens. Julvak. Fikk det, var det en ny rekord, tror jeg? Jeg tror ikke det. Kanskje. 5 stjerne, 95%. 212.000. Mer jeg har rekorden, tror jeg. Det var en ny rekord, faktisk. Ja. Men da håper jeg dere likte enda en episode med Guitar Hero, så bare skriv i kommentarfeltet om sangen dere ønsker å ha med. Og så håper jeg vi snakkes i neste video, det er jo helt sikkert. Greit det. Takk for at du så på. Ha det bra.